nytt møte og all den smerte det innebærer. Likevel gleder vi oss, likevel trekker vi alle salighetens spaker, håndtak og hendler. Jackpot på jackpot mens myntene raser ut. De er flere og kommer fortere enn vi kan samle dem opp. La gå med det, la gå med det. Og veksle disse jetongene inn. Det er der det virkelige arbeidet ligger.